Pat Metheny og hans grupper, det en ønskedrøm for en hver festival. Enten det musikkfestival eller jazzfestival. Det en utrolig gitarrist, det en utrolig komponist, og han har levert den ene Grammy-CD-en etter den andre. Lagt alt fra store hits med David Bowie, This Is Not America, til intrikate greier med Ornette Coleman. Så han må vi ha til byen hver gang vi får anledning.